Yes, da er Hoppskole-prosjektet offisielt i gang. Ønsk oss lykke til! Jeg heter Rolf. Jeg heter Didrik. Kari Åse. Hanne. Og dette er Kristian. Oss er da de som har hovedansvaret for Hoppskole-prosjektet. Det er vi som jobber sammen for å organisere klassen så vi kan tjene penger til Hoppskolen. Og pengene, de går til å kjøpe inn nødvendig utstyr til Hoppskolen. Kina-klassen drar personlig ned til Kina og møter Hoppskole-prosjektet, hvor vi også kjøper inn nødvendig utstyr og leverer det personlig. Vi er veldig glad for å kunne ta en del av dette Hoppskole-prosjektet som en del av skoleåret. Det virker veldig meningsfullt og ja, veldig godt å kunne ta en del av det. Yes. Det er et veldig bra prosjekt. Jeg synes det er morsomt at vi kan få lov til å hjelpe og støtte, da. Og spesielt for at vi får komme dit og se etterpå, som ser at det vi, faktisk, eller det vi gjør faktisk hjelper, for det er ikke bare samme penger som sender av gårde. Det er et veldig bra prosjekt, basically, uansett. Ja. Hva vi skal bidra med? Ja, ikke du har tenkt å gjøre din del. Ja, nei, jeg håper jeg får lære bort litt engelsk, da, til barna. Og, vel? Ja. Veldedighet og samme penger og... Ja. Bidra med å tjene penger, ikke sant? Ja. Ja. Hvordan tror du det blir når du kommer frem til skole og får møte ungene? Skikkelig morsomt. Og skikkelig å være dritnervøs. Helt sikkert. Det kommer til sikkert å være skikkelig morsomt, da. Jeg har sett videoer fra de forrige klassene, og hvor liksom... Hvor glad de ungene blir da, spesielt, og liksom hvor morsomt de synes det er. Så skal vi ha undervisning da. Det får gå som det går, men det tror jeg blir kjempemorsomt, rett og slett, egentlig. Hei, vi skal kjøre. Vi skal kjøre. Her er det. Jeg må pumpe litt ut og puske mitt. Ja. Da ser du så langt er kjekkstand kommet. Bli kjekksmål. Kjøp kake til støtte for Hoppskolen flott. Hashtag kjekkstøy. Det er veldig viktig. Kom igjen. Gudrun, tenk om din opp. Hva? Jeg kan skrive til opp for deg. Så. Med. Opp på lesen, liksom der. Der. Okay. Mamma svarte sjokoladeballer av bollene, det er høres bra ut. Det er rett under. Rett under? Jeg bare kommer ned. Rett under arke. Rett under arke. Ja, ja. Ok, takk. Vær så god. Stopp i kassa. Det kommer kanskje ikke nok. Å, klima. Klima! Da er det rett i lommen og ikke til oppskolen her. Hvor er det? Vi er. Kjøpsel. Jeg har faktisk ganske bra. Jeg har ikke kronikker. Nå kan vi kalle deg kjeks i resten av året. Så da blir du hele ære og bli kalt kjeks i resten av året. Så da blir du sånn, hei kjeksi.
Kant? Ja, det klinger litt sånn. Ja, ja. Ha ha ha.